Det var ikke jeg som gjorde det, nei. At noen gravde ned han. Ja. Ja. Kanskje et rødvin kom opp når jeg holdt på her. Ja. Ja. Sier noe på ørene, så. Nå kommer lastebilen. Hæ? Arthur som kjører. Ja. Ja. Hæ? Ja. Er han det?
Ja. Jeg trykker på den. Der er aktørene. Ja. Er det fortsatt? Pappa, det er noe jeg ikke trykker på. Ja, ja.